fula och skottet på det. Kjempespill. 1-0, og det 1,5 minutt. Det er klassen, hadde vel kontroll på den. Hvilke posisjoner tror du vil forsterke i sommer, og hvem tror du på veien? Posisjonen blir litt avhengig av hvem som går ut. Ja, skal vi bare ta den. Bra brutt av Jan Gunnar Solli. Børben serverer Grindheim videre til Samuel. Og der sitter det igjen. Samuel igjen. Kroner. Det er oss seg klart nå. Jeg håper det ikke fører til samme endeløse rekke av beinbrudd. Og så det en skjønt! Og da leder vi andre med 1-0, og det skårer nummer 16, Oliver Berg. Sammenlagt 1-0. Og så kommer et nytt forskudd, men er Lars Kjøtt på. Aron Samuel, første assistert av Torgeir Børven, det andre assistert av Christian Grinheim. I andre omgang så har Oliver Berge skåret, assistert av Narunget Solbakken. Det er Larsen med en skikkelig gjaver, og da er Abu Bakari. Der burde du ha skåret. Hvis du vil at prøvespillet ditt skal ende opp i kvot. Haugland spiller frem på Hassen. Hassen plukker den foran Reksøy. Hassen spiller den inn. Og nå er stillingen altså opp. Rødfors 2, Vålerenga 2. Det er av kvelden. Så det ikke stender i fallet rett og slett. Der er det hesta. Da var kartekken. Rødfors, Vålerenga 1-2-2. Vi takker publikum for fremmøte. Vi takker Vålerenga for... Det er altså 2-2.
og sette kampen, siste treningskampen hit. Ønsker lykke til videre I Tippeligaen. Samuel, begge to I første omgang. Og assistert på Torgeir. Fin gressmatte, så flott anlegg som jeg har her, så det utrolig begripelig at en kamp I april skal avgjøre at de må spille resten. Så var det...